Klare. Ok. Kommer lite längre ner väl. Klare. Ok. Ah. Så. Dere har gjort det. Det blir ikke noe røst og fint. Venstre! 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 Å, flink Ulla. Jeg er så flink jeg. Der kommer vi av meg, lørt, ja. Stå! Anker, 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 anker. Klare. Ok. Venstre! Oh. Faen her, hvor er vi kommer nå? Hø! Hø! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Ja, flinke! Hvordan gikk det? Hvordan gikk det med deg? Ja, det er fint så. Det er fint så. Så. Åh!
Asmark. Rolig. Rolig. Kan jeg få ankeret? Kan jeg få ankeret? Kan jeg få ankeret? Stå! Der. Vent da. Ja, ok. Gaustad toppen. Sola. Jeg ser noe stort tre da, som brenner bra. Jeg vet. Ja. Oi, se til høyre der. Det treet der brenner fint. Stå! Ser du den furen, døde furua der borte? Der? Ja. Så vi lager bål bort. Klare? Ok! Kom igjen! Hvor det bøttspor? Finner det vel? Ja. Vi finner det vel. Åh, flinke! Kom igjen!
Flinke bikkjer. Hva du driver med nå, Freya? Faen. Helvete streiter. Ok. Ok. Nei, det var bare tullet det. Vi tuller med du. Du, gå, Bjørk. Gå fram. Drit. Ulla, gå fram. Fram opp. Nærmer seg nå, eller? Den der plastkroken holder. Nå prøver jeg å kjøre litt starter i ringen her. Ja. Ja, flinke! Det er svingen her, tror jeg. Rolig! Jævlig den svingen der. Det hjalp litt da. Vi kom ikke ned i gropa. Rolig. Helvete.
flinke, flinke. Jeg ravner på feil side av Odin. Hei! Hei! Yeah.